Nordsidaten! Når vi kom hit, så var det ingen fiska nede, fordi det var så mye kvister og sånn der. Så skjærheten kom ikke seg opp, og det var noe rør. Men for sånn cirka ett år siden, så fant de fiska nede. Vi har jobbet kjempebra siden vi har tatt og lagt ned i noen stener som kan gjemme seg, og vi kan ha tatt ut kvester, hittet på og prøvd å fange, så vi har sett hvor mye mat han har. Det er så mye finere utenfor. Sånn passe steiner, passe kvester, og det er bro over. Og jeg tror ikke egentlig vi skjønte hvor stort det kom til å bli, men vi hadde lyst til å sende inn et brev til avisa, der vi snakket om bekken, bakom at vi syntes det var trist at sjøretten ikke var der, sånn at vi ikke følte at den er der, og da kunne vi lære om den når sjøretten, hvis den har vært der. Så det startet med at vi var litt rundt i bekken og lette etter sånn dyr, og så fikk vi være med på sånn elektrisk fiskegreie i lag med noen studenter. Og så, ja, det var kjempeartig da, når de sa at de kom til å ta bort den røret som hindret fisken. Da var vi stolt i klassen. Det er veldig artig. Det er litt rart at lille plassen Stekstad kan ha noe så stort prosjekt. Denne kommer folk fra Oslo og overalt i hele Norge for å... Ja, det er rart. De snakker om sjørøtten, de kan jo veldig mye om den. De snakker om bunndyrene som er der, de snakker om ting som lever rundt bekken. Så det har liksom skapt et sånt stort engasjement som jeg tror bare vil fortsette uten at vi pusher så mye på også. Vi tok jo og faktisk og engasjert hele kollegiet da, det er at førsteklasselærere sette seg i lag med andreklasselærere og fant ut hvordan kan vi gjøre å hende hen for våre unger, fordi at det var kanskje ikke noe vi som er på storelevene klarte å gjøre. Så vi brukte tid på planlegging på å finne ut hva kan hvert trinn jobbe med. Vi på andre trinn har ordnet flyplass, som Rokskittbekken Airport, der vi har rett til ulike plasser i verden, og levd litt om andre verdener, der at vi har brukt om at Rokskittbekken som ja, temaet er at det har vært brokskit nytt, det de kunne ha lest aviser, og det har engasjert elevene veldig da, både de og med småttus. Så har vi fått vår egen småttus som de får ha med seg hjem, har brukt den til en del å prate om vennskap, hvis vi skal være mot vårt ender, hva vi kan gjøre for andre. Skjer for meg at det er mye fisk som svømmer forbi, som de ikke gjorde før. Det er ganske artig at vi har fått til det kommer fisk opp. Så det blir at elevene får et slags eierforhold til, og de på en måte tar på seg den forvaltningen da, på en artig måte. Og det er ganske artig å se. Nei, det er vel litt av målet vårt da. Og det er kanskje det vanskeligste målet å nå også. Så det er jo veldig stas. Det er jo mange sånne store mål i læreplanverket som vi kanskje ikke vet hvordan vi skal oppfylle. Og nå har vi på en måte fått en sånn greie i fanget, kanskje uten at det var planen i utgangspunktet. Men nå ser vi hva det betyr og hvor mye vi kan gjøre, og bare vi har en sånn inngangsport da. For det blir noe konkret og noe lokalt som elevene kjenner.